Jensen, vi må da ikke stå på den måten der. Ikke vær redd, det er bare et fe. En fe, mener jeg naturligvis. Det er litt vanskelig å forklare, men etter at jeg ble utdannet som fysioterapeut, ble jeg ansatt i kommunen som husmorkonsulent, og nå skal jeg altså være her hos dem i dag. Ja, hvis det er kommunen. Gå nå bort og legg dem, så tar vi oppvåkningen en gang til. Hele kroppen deres er innstillt på søvn nå. Bruk litt tid på å våkne. Strekk dem og gjesp. Som et lite barn eller en hund. Nå begynner vi. Det var bra. Var det virkelig riktig? Hysj! Det er ikke farlig. Han kan ikke se eller høre meg. Kom, så går vi på kjøkkenet. Nei, ta på dem et forkle, fru Jensen. En arbeider så unaturlig at en rent holder pusten når en skal være forsiktig med tøyet. De må da ha fryktelig vondt i ryggen. Sett den ene foten litt foran den andre. Bøy ned i knærne og len ryggen strukket forover så de føler den litt svai. Ved å bøye dem på denne måten sparer de ryggen så den ikke tar skade. Det er praktisk å ha arbeidsbenk i to høyder, men hvorfor bruker de ikke den høyeste platen når de først skal stå og smøre mat? Da slipper de å stå rund i korsryggen, for det blir de trett av. Det er eplene, frue. Sett den ut på kjøkkenet, er de snill. Nei, mannfolk er noen underlige vesener. De aner ikke hvor meget uforstand og mangel på omtanke jeg møter i min praksis. Tenke seg til å sette fra seg kassen i entréen. Og nå til arbeidet. Støvsugerrøret bør være så langt at man kan arbeide nokså oppreist. La røret henge ned fra avspente skuldre. Flytt tyngden fra det ene benet til det andre når du beveger røret frem og tilbake. Sett dem på huk når de skal til under møblene. Det er en god hjelp å ha et vridbart munnstykke. Dørvask er et kjedelig arbeid, men kan bli nyttig for kroppen hvis de beveger dem på en riktig måte. Da blir det litt gymnastikk av det, som motvirker stivhet og ensidig muskelarbeide. Få kroppen med i de store bevegelsene. Nei, var det ikke det jeg tenkte meg? De får prøve å løfte den selv. Sørg for at det de skal løfte holdes tettest mulig inntil kroppen. Løft med lårmusklene så de kan holde ryggen strukket. En kvinne bør aldri løfte mer enn en tredjedel av sin egen vekt. Prøv alltid å skape variasjon i deres daglige arbeide. Sitt ned når det er mulig. Men de må sitte riktig. Denne stolen har støtte for føttene, setet er regulerbart i høyden, og ryggstøet gir god støtte i korsryggen. Men hold ikke for stramt på redskapen. Da blir den så lett for intens. Og nå må jeg gå og handle. Da slår jeg følge med dem. Nei, se på de to. Hadde de enda fordelt varene på to bagger og tatt en i hver hånd?
Ja, baggen glemte jeg. De skal få en avskedspresang av meg. Trekker de varene efter dem i denne, kan de spare både armer og skuldre. Det er ikke lett å klare seg i husarbeidet uten dem. Takk for nå, og lykke til!